Hei og vere hjertelig velkommen til Norge Portal. Ein tøyna portaler vi heldur Ørhus Nujøt. Hesen tøyna stubben gjørdur i samra vi Eat Willy Productions. Trump harstar Kim Jong-un. Amerikanske forsetten Donald J. Trump fer ikkje nok av Twitter og hever i seinasten skriva status som saktans kan for arka leiaren Kim Jong-un. Jeg fer omgått kalla han fyrir stuttan og feita. Jeg røyne verlig å være vineren tja han. Kanskje fyrir det hent omkring det, skriver altså den amerikanske forsetten av Twitter. Myndlagaren ur Nord-Korea meina at amerikanske forsetten verlig vil hava eit atomkrutsk vid Nord-Korea. Nu amerikanske forsetten fyrir tøyna vidjar utan med asiatiske landen og føres som han nå innanfyr og føres. Louis C.K. Søvnar om meg og sannar. Skjemtaren Louis C.K. sverar nå atter og sier at søvnar om seg og sannar. Eisen skriver han at han har planer om at halda en lengan stekk fra underhaldsbransjene og tankjes jo om hva han har gjort. Søvnar sannar. Og på et tidspunkt i løven sier jeg ved meg sjálvan at det ordan av vissa seg morst om man spør jo løyve fyrst, som faktisk alltid har gjort. Men jeg har sett noe last i løyvnån at det du kjenter, så har du en avvisa makt i en annan person, og så det ikke langere en spurning. Etter en kjedelig støva kjenner kvinner jeg kom i. Jeg har makt i disse kvinner, tog det så opp til meg. Skriver altså Louis C.K. i middelnavn. Louis C.K. han skriver også at han ser harmer om støvna og sier at han har last også av oss. Ja vel, Louis. Og vi fer en tur ut til Japan. Svarsta antjan finner DRF-sing. Halvfjerdsara gamla japanska miljonøsan Shikako Kaheki hever just finner DRF-sing for drap av mannen som ser og 2 elskare. Hon fyrir skoldsett for å drepe. Hatt nå i 1994, her lagreglan fann gift i kroppen av tavarende mannen som hon var gift vid. Men tar mekna ikkje at samansetta drapet vid at det var just hon som drapa. Og det sikst at kvinnan hever dripet minst 5 menn i sin løyve, hon at nå hever arva flere millioner fra en ørmann som nøysene hever forgifta. Men nå hever japanska løkreglan funnet nokka bevisen til å fettla av fjersara gamle Chicago, og ein domstoler hever givet henne DRF-sing. Chicago hever finnje eknevne tann svarsta antjan av den japanske fjellmen. Hetta var så tøynden i hessa fyrir folkens, og det gjørt i samra vi Eat Willy Productions. Vi tar oss, og takk fyrir at det vil lorsta vi.